Velgerne i Norge skal stemme på et politisk parti basert på hva de er mest enige i. Da er det viktig å få frem de reelle forskjellene mellom de politiske partiene, og da er det viktig for meg som leder av Fremskrittspartiet å få frem også hvor forskjellene går mellom oss og Høyre. Det er helt riktig som Jens Stoltenberg sa i stad, mye trekker vi i samme retning på. Men så er det noen områder hvor vi er uenige. Vi er uenige om organiseringen av eldreomsorgen, der er Høyre og Arbeiderpartiet enige. Vi er uenige om finansieringen av veibygging, der er Høyre og Arbeiderpartiet enige. Vi er uenige om helsevesenet, men der har vi tre forskjellige modeller, en kø, to kø og ingen kø. Og vi er uenige om synet på innvandrings- og asylpolitikken. Fremskrittspartiet vil stramme den inn. Høyre har sagt at de i alt vesentlig vil videreføre Arbeiderpartiet sin. Det er et retningsvalg. Det er det velgerne skal ta stilling til. Og det kommer jeg til å bruke all min tid på i denne valgkampen.